veteraner og øvrige hjertelig velkommen hit til Falstad for å markere 70-året for frigjøringen og den nasjonale veterandagen her. Den sivile holdningskampanjen var avgjørende for at krigen fikk det utfallet den gjorde, og for at moralen i befolkningen var rød. Det sivile organisasjonslivet og norske trossamfunn ble mange steder rammet for denne motstand. Hei. Jeg våkna med en forferdelig stolt følelse i dag. Ikke over noe jeg selv hadde utrettet eller vært med å kjempe for, men over Norge og nordmenn. Fortellingene om norske frihetskjempere kan like gjerne være myter. Jeg bøyer meg for dem som kjempet, dem som falt, og dem som ga oss alt. 1. mai død nok et tidsvitne. Samuel Steinmann var lenge den eneste gjenlevende av de norske jødene som ble fraktet med Donau fra Oslo, i retning konsentrasjonsleiren Auschwitz-Birkenau i 1942. Sammy var den siste. De siste som så, hørte, lukta og følte. De siste som var der, og som derfor kunne fortelle. Nå er de bort, tidsvitnene. Og det er opp til oss å holde fortellingene deres i livet. Regjeringen honnør for at de har innstiftet denne minnemedaljen. Det er mindre og mindre folk igjen fra den tida, men det er ikke noe mindre, det er desto mer grunn til å gjøre ære på dem som er igjen, og som har lagt ned en stor innsats for at vi i dag, i 2015, kan stå her og feire frigjøringen. Og det er også spesielt artig at en av regjeringens representanter har kommet hit til Falstad i dag, så det setter vi stor pris på her i Levanger. Og vi skulle jo si at vi håper at det blir en tradisjon at regjeringen er representert i Falstadskogen 8. mai. Det er i hvert fall et ønske. Da skal vi starte tildelingen, og da starter vi med Leif Øvrum. Neste skal gå til Rolf Paulsen, men den mottas av hans datter Liv Eriksen her i dag. Så er det Egil Sørmo. Så er det Odd Austad som mottas av Ragne Olive Arnes. Jostein By. Og så den Tore Dahl, men den mottas av hans sønn, Peter Dahl. Så den Arnold Dahl. Og Angel Darling. Asbjørn Eklo. Anders Gustav. Haldis Skjervø. Oddvar Sve. Og Einar Rungland. I tillegg så er medaljen nå tildelt av Liv Holberg. Hun har ikke anledning til å komme hit i dag, så hun vil bli overbringt medaljen hjem. Og så Asbjørn Solvold, som dessverre vant å dø i tidsrommet fra den var tildelt og til i dag, men han skal, og familien hans skal også få medaljen brakt hjem.